Och den påföljande prövetur sätter liksom kronan på verket och är väl den begivenhet som den allmänliga man hör mest om. Vi ska nog se hur ett slikt 16 000 tons tankskip blir till från de första förberedelser och till det är fullt färdigt. De första förberedelser till bygging av ett skip begynner på tegnekontoret. Här är det många ingenjörer i sving. Overingeniøren danner kontakt mellom verktøy og rederi og rederiets konsulenter. Han tilrettelegger arbeidet og sørger blant annet for at kontrakten blir oppfylt etter spesifikasjonene. Ettersom tegningen og planleggingen skrider fram, er det mange detaljer som må diskuteres. Her ser vi overingeniøren, tegnesjefen og en av ingeniørene studere en tegning. Dette er en arrangementstegning. Hver minste del her må ha sin spesielle detaljtegning. Til et klikk. Tegninger. Arrangementet av rødledningene for fylling og lensing av tankene krever et stort arbeid. Det må omhyggelig planlegges, tegnes og beregnes. Det blir lavet en nøyaktig halvmodell av tre av skroget. Her er støter og nater i huden tegnet inn. Hudplatenes dimensjoner måles av her for bestilling. Ingeniørene holder her på med en detaljtegning av en baugkonstruksjon. Det blir også lavet en nøyaktig modell av skipet. Slik skal det altså ta seg ut når det blir... Her er hver minste del lavet og påsatt i det riktige forhold. Når så alle tegninger og beregninger er ferdig, blir materialene, det vil si de forskjellige plater og profiler, bestilt ved vannsverket. Det er meget viktig at materialene blir bestilt slik at de kommer i den rekkefølge som det er brukt for dem. En del plater som skal brukes som bunnplater. Før man legger ut kjølplaten til skive, må kjølblokkene legges opp og rettes inn på beddingen. Det vil si det sted hvor skivet bygges. Dette gjøres ved hjelp av disse tverrbordene. Innretningen blir dirigert av en ingeniør som har et sikteapparat oppstilt for enden av beddingen. Dette arbeidet må gjøres nøyaktig. Instrumentet er en såkalt teodolit. Så blir selve kjølblokkene lagt på plass etter en oppstrukket snor. Hver minste kloss blir høvlet nøyaktig til og spikret på plass. Langs beddingen tar det seg slik ut. Kjølblokkene er nå innrettet, og på disse skal kjølplatene hvile. Forut bestemmes høyden av kjølblokkene etter malt til stevn. Senterlinjen blir avmerket etter en snor, og retningen blir vinklet av på kjølblokkene, slik at man også kan se retningen unna.
Det første man så begynner med er å legge ut kjølplatene. Platekantene danner vedfuge og må forbøyes for at sveiseskjøten skal bli plan etter sveisen. Så blir de festet til hverandre ved en heftsveis. For at kjølplaten skal holde seg rett, starter to sveisere på midten og sveiser mot hver ende av skjøten. Når kjølplatene er lagt og heftet, ser vi at kjølstrekningen har funnet sted. Sveisningen av kjølplatene må gjøres meget nøyaktig, og senterlinjen må stemme med den oppstrukne stålsnor. Deretter legges ut A, B og en del av C-gangen, det vil si plategangene fra kjølen og utover, i det man begynner midtskips og går mot endene. Platene rettes nøyaktig inn, heftes og sveises. Bunnstrengen legges for hånd, og resten av fugen fylles med sveiseautomat. Her er en moderne sveiseautomat. Den arbeider kontinuerlig, og sveistråden er oppkveilet på en rull. Bunnen lagt ut, sveisningen pågår, og snart skal seksjoner av senterbæreren settes på plass. Legg merke til det langskipsgående vinkelprofilet midt på bunnen, det du kjenner til og holder navnene rett. Mens arbeidet med bunnplatene har pågått, arbeider man på sveiseplanet, det vil si en plan ved siden av beddingen, med å gjøre ferdige seksjoner av senterbæren. Dette er en vinkelplate som skal stå på toppen av kjørplaten. De forskjellige vinkler og kneplater blir her sveiset fast, og etter hvert som de er ferdige, blir de lagret ved siden av beddingen. Seksjonene blir så hevet over på beddingen, og en etter en rettet inn på plass. Og sveiset sammen. Senterbæren, sammen med kjølplatene, danner liksom ryggraden i skipet, og er en av de viktigste langskipsforbindelsene. Kneplatene ved bunnen av senterbæren, som er festet til langskipspantet, kalles dockingbrikker, og disse skal tjene til å støtte av bunnen under dokksetting. På bunnen avmerker karene her hvor langskipspantet skal stå. Etter oppmerkningen settes så langskipspantene på plass. Her ser vi kjølplaten akter. Den er bøyet opp for å gi plass til akterstemmen. Langskipspantene, som er T-bjelker, blir så plassert etter merkene oppe på bunnplatene og sveiset til disse. Så snart senterbæren og langskipspanten er på plass, blir bunnstokkene som er sveiset ferdig på sveiseplanet hevet over. Disse blir så rettet inn på plass. Bunnstokkene har uttagninger ned mot bunn. Gjennom disse skal så langskipspantene gå. Bunnstokkene går fra senterbæren til slaget. Så blir det sveiset fast til senterbæren. Bunnplatene over kneplater sveiser til langskipspantene. Her ser vi tydelig hvordan langskipspantene går gjennom bunnstokkene.
skal nå se litt nærmere på de bjelker og bjelkeknær som er i skipsbunnen. Dette er senterbæren, som altså med veddokkingbrikke er festet til det midterste langskipspantet. Langskipspanten har uttagninger ned mot bunnen. Disse, ja. Dette er gjort for å spare stålvekt og for å hindre rustsprengning. Bunnstokkene er ved kneplater festet til spantene. Når så bunnstokken er kommet på plass, kommer turen til skottene, og her ligger noen ferdige skottseksjoner. Nederst ligger skjærgang til tverrskipsskottet. Skjærgangen blir så lagt på sveiseplanet med undersiden opp, og langs den brukkede linje skal så skottet stå. Skottet, som er sikksakkformet, korrugert som det heter, hives over og plasseres på skjærgangen etter merkene. Blir det sveiset fast. Fordelen ved å sveise ferdig slike deler på sveiseplanet er foruten at byggearbeidet derved går hurtigere, også at det er lettere å sveise på denne måten. Her ser vi så den underste delen av skottet er kommet på plass på skipsbunnen, hvor det er sveist fast. Legg merke til at alle langskipsmantene er kuttet ved skottet mens de går gjennom bunnstokkene. Den underste delen av skipet opp til nederste skjærgang er nå på plass. Den del av skipet som ligger mellom det forreste tørre lasterom og maskinrommet akter blir delt ved to gjennomgående langskipsskott. Disse tre langskipsgående rom blir så ved tverrskipsskott delt i større og mindre tanker. Skibet får da ett sett midtskipstanker og to sett sidetanker. Det forreste og det akterste tverrskipsskott er et dobbeltskott, og rommet mellom disse to skott kalles kofferdam. Dette er den ene halvpart av den akterste kofferdam. Den blir nå hevet over og satt på plass. Kofferdammen skal tjene som sikkerhet for at olje som måtte lekke ut fra tankene ikke direkte skal komme inn i tilstøtende rom. Av et korrugert langskipsskott i full tanklengde er nå ferdig sveiset. Alle stiver er på plass, samt arbeidsstillasjer for montering. Langskipsskottene er horisontalt korrugerte, mens tverrskipsskottene er vertikalt korrugerte. Det korrugerte skott er knekket i en maskin. Fordelen ved å ha skottene korrugerte er at man slipper skott stivere, og man sparer derved stålvekt. Er alle tverrskips- og langskipsskott satt opp i hele tankområdet. Her ser vi forreste kofferdam med skjærganger. Alle tverrskipsskott er slisset på midten for å gi plass til den gjennomgående senterbærer under dekken. Her ser vi akterste kofferdam. Thank you.
Det fundament som hovedmaskinen skal stå på, maskinbeddingen, et stort byggverk for seg selv. Her blir den hevet over og satt på plass. Den veier ca. 25 tonn. Rommet under toppflaten skal danne to smøroljetanker. Så snart en ny del er sveiset ferdig på sveiseplanet, blir den løftet over på beddingen. Dette er en ganske tung skrogseksjon som hører til akterskive. Skottene her er rette, altså ikke korrugerte, og vi kan se skottets vertikale stivere. Mellom skottene i bordet er det noen smale plater med plateknær under, det er skjærganger. Rommet mellom disse to skott skal bli en tank for brenselolje. Oppslag på tverrskipsbrett er en tegning av skipet sett forfra. Her er avsatt senterlinje, grunnlinje, halvbredde, konstruksjonsvannlinje, bunnreis, slagradius, diagonaler og spanter, nater, skjærganger og bunnstokk, høyder etc. blir også avmerket. Tegningene av alle spanter, profiler og plater som skal ha en bestemt fasong sendes til spanteloftet. Det er en ganske stor sal med tregulv. Her blir det slått opp et tverriss av skibet, hvor alle spanter er skåret inn i tregulvet i samme størrelse. Fore- og akterstem er også skåret inn i full størrelse. Legg merke til alle spanterissene i slaget. Av hvert spant blir det så lavet en mal av tynne trebord i samsvar med risen. Legg merke til at spantet er joglet langs skuddsiden. Dette gjøres for å unngå fyllestrimler under platene ved naten. Riss av plater med bestemt fasong blir også skåret inn i gulvet i samme størrelse, og det blir lavet en tremal også av disse. Det blir deretter merket opp for naglene. I profilverkstedet blir så selve spantet lavet. Her er en oljefyrt spanteovn, hvor spantene blir varmet oppi, og en svær spanteplan med huller i, hvor fasongen til spantet blir risset oppå. Til spanter brukes bølgvinkler, og her gjøres et sett klare for å sendes inn i ovnen. Og når så ovnen er passe varm, hives spanteparet inn i den. I samsvar med risen blir det så satt ned bolter i planen, så man har noe å bøye spantet inntil.
For at spantet skal ligge an skutesiden, må hudflensen skjeves. Skjevningsmaler må da gjøres klare. Klyper blir så satt ned i planet. Disse skal holde spantet til planet når dette kommer fra ovnen. Nå er alt klart på planet, og nå venter man bare på at spantet skal bli passe varmt. Og her kommer det hvitglødende. En puffmaskin bøyer så spantet i riktig fasong, det vil si inn til boltene. Spantet settes etter hvert fast. Og med skjevningsskjeen gis spantefjæren den riktige skjevning mot huden. Den bankes etter hvert til etter skjevningsmalene. Og så kommer turen til det andre spantet. Det er alltid to og to spant som er like. Dette får da den samme omgang som det forrige. Etter at spantene er ferdig bøyet, blir det merket og lokket. Hvert spant blir så satt på den plass på skroget hvor det hører hjemme og festet til skjærgangene. I slaget har spantene en ganske stor krumning. Hvis vi ser inn i en sidetank, kan vi se laste- og losseledningen. Legg merke til at spanten i slaget er festet til det ytterste langskiftspantet i slaget. På ledningen her ser vi sluseventilen. Denne har spindel for betjening til dekket. Flate bunnstokken er i bordet utnotchet og blir sveiset til slagbærerplaten. Dette er et slingreskott. Og dette er nederste skjærgang hvor til spanten er festet. I slaget akter kan man tydelig se hvordan bunnstokken er utnotchet. Spanter og platespanter i maskinrommet er nå på plass. Lenger akter får spanten en mer innovergående sving. Akterstevnen leveres ferdig stålstøpt etter tegning. Dette er nederste del av hylseskottet. Den akterste del av kjøleplaten er bøyet rundt akterstevnens forovergående gren. Akterstevnen er ganske stor, som vi ser. Slik ser den ut før hylseboringen. Og se fasongen til akterskibet også. T
til plateknærne på toppen av spantene, blir det tverskips platebjelker til dekket festet. I plateverket blir platene bearbeidet. Plater som litt buklete gjøres rette innen det merkes og behandles ved å la dem passere en egen rette valse. Denne består av flere ruller, og platen kjøres fram og tilbake mellom disse helt til den blir rett. Den går så til merkebordene, hvor den blir merket etter maler eller stokker med en krittsnor. Og så blir det merket med det nummer hvor de hører hjemme. Platen blir så skåret til med autogen skjæreautomat. Den går så til lokkemaskin, som har et bord hvorpå platen legges. Bordet er kjørbart i begge retninger, og kan innstille slik at lokketappen kommer rett på det merkede hullet. Tverskips og langskipsskott satt helt opp til hoveddekket. Vi ser at alle tverskips platebjelker har uttagninger for det langskipsgående dekksbjelker. Her ser vi senterbæren under dekket, som er en av de viktigste langskipsforbindelsene. Nå legges ned langskipsbjelkene til dekket, og så skal dekket legges på. Forut går kjørplaten over i stevnen, og her er den nederste del av denne påsatt. Langskipsbjelkene i dekket er også nå lagt ned. Det øverste rom i forskipet her skal være tørre lasterom, og det små rommet under dette er det forreste pumperommet. Forut og akter er skipet særlig utsatt for store påkjenninger. Så her må det ekstra forsterkninger til. Kollisjonsskottet er en viktig forsterkning forut, og her kommer det ferdig sveiset fra sveiseplan med alle stivere på plass. Det er det aller viktigste skott i et skip, da det skal holde tett hvis det blir bauhaveri. I akterkant av skottet ser vi nedgangskappen til forreste pumperom. Den er sveiset fast til skottet. Skottet svinges nå over av kranen for å plasseres på sin plass. Det må være nøyaktig laget for at det skal passe. Skottet blir så sveiset fast til de øvrige skrogdeler mens det henger i kranen. Byggarbeidet foregår, som vi forstår, i stor utstrekning på den måten at store skrogseksjoner sveises ferdig på sveiseplan, og så hives de over på beddingen og sveises fast på sin plass på skroget. Byggarbeidet går dermed meget hurtigere. Nå er enda en del som hører til forskipet ferdig på sveiseplanen. Selve stevnen er nå forlenget en del, og det nederste skjærganger er påsatt. I forskipet er jo mange skjærganger for å møte de lokale påkjenninger. Her kommer kjettingkassen og det forreste skott. Dette er en ganske tung skrogseksjon. To
skjærgangsplater med kneplater under for befestigelse for spantene er også påsveiset. Den forreste del av skjærgangsplatene skal passe akkurat til stevnen. Nå er den kommet på plass, og her er det altså allerede tre skjærganger, og til disse skal så spantene festes. Når alle skjærganger og spanter er satt opp, blir innergangene av hudplatene hengt opp, rettet inn og skrudd fast til spantene. Her ser vi hvordan innergangen av hudplatene akkurat passer til spantets jogling. Spantet går som vi ser gjennom skjærgangen. Her ser vi også en yttergang er satt på. Hvis vi igjen ser langs skutesiden, ser vi at alle støtene er sveiset, mens navlene skal klinkes. Før klinkingen blir alle naglehull brosjet for at det skal være rette. Platene blir så skrudd fast til hverandre og til spantet. Hudplatene blir først klinket til spantet. Og så blir den underliggende nav klinket. Det er som vi ser dobbel rad med nagler, og naglehullene står rett over hverandre i naven. Den midterste del av skroget er her oppflatet og delvis klinket, og nå fortsettes oppflatningen av for- og akterskive. Midtskips har man allerede begynt å male. Propellhylsen er nå boret, og slik ser den ut etter han er forsynt med pukkenholt. Roret legges opp på sveiseplanet. De innre plater som danner avstivninger for det strømlinjeformede ror, settes opp og sveises. Dette arbeidet må gjøres nøyaktig, da den minste feil forstørres oppe i rorkvadranten. Etter at dekket er sveist til støter og nater, settes dekkshusene opp. I akterkant av midtskipshuset er kappen for nedgang til pumperommet. På bakken monteres ankerspillet. Alle de små lukene er tankluker som danner nedgang til hver tank. Før malingen tar til, må man sørge for at alt løskall så vidt mulig er vekk. Dels ruster dette av, og dels tar man det vekk ved hjelp av stålbørster. Malingen foregår med rullekoster. Og med malersprøyte. Thank you.
Mens det øvrige byggarbeidet har pågått, har en hel del mann vært i arbeidet med å forberede stabelavløsningen. Under skipet er bygget opp en glidebane i form av to tykke trebjelker, en på hver side. Over disse er så bygget en slede av to tilsvarende bjelker. Denne sleden blir så festet til skroget for og akter. Her ser vi sledens festigelse forut. Mellom en tynnere foringsbjelke og selve sleden innsettes en masse kiler. Glidebanen er også innsatt med et spesielt glidestoff. Her ser vi hvordan sleden er festet til skroget akter. Her kan vi tydelig se en kilne. Ved hjelp av alle disse kilene blir så hele skipets vekt overført til glidebanen. Dette arbeidet må gjøres etter et bestemt system, og det arbeides parallelt på begge sider. Når så hele vekten er overført til glidebanen, og alle støtter er slått unna, hindrer skipet fra å gli bare ved hjelp av en lås. Denne låsen består av en bøyet jernarm, som går gjennom en åpning i glidebanen og opp i et spor i sleden. Så er vi da kommet til den store dag da skipet skal sjøsettes. Det må da helst være rolig vær, og vannstanden må være passe. Fra denne høyde ser ikke 16 000 tonnen så stor ut. Det er gjerne et hektisk liv rundt beddingen på en slik dag, for nå må alt klaffe. For i det øyeblikk som skipet går på vannet, blir det jo også døpt, og i den anledning er det pyntet med vimpler og flagg. I løpet av det siste minutter, umiddelbart før stabelavløpning, slås det siste labanker unna, og de siste skråstøtter slås vekk, så nå er det bare låsen som hindrer skipet fra å gli. Klar ved låsene, og så gudmorens. Måtte hell og lykke alltid følge deg på havet. Låsene slås av. Det er en lås på hver side. Blir bremset av ved hjelp av kjettinger og for øvrig tatt hånd om av slepebåter som manøvrerer det inn til utrustningskaien, i det man her legger det i motsatt retning av hva det lå på beddingen. Det ble en meget vellykket stabelavløpning, og her er da den tomme beddingen med de to glidebanene som bestod sin prøve også denne gang. Se ved låsen.
Ved utrustningskaien blir så arbeidet fortsatt med bygging av dekkshusene, innredning, montering av maskin og meget annet. Rødledningssystemet på dekk er også et svært arbeide på et tankskip. Brobygningen forbindes med for- og akterskipet ved en gangvei, den såkalte stormbro. Denne går ca. 8 fot over det egentlige tankdekket. Masten er ferdig, og her ligger det klare med leider og utstyr for øvrig påsveiset, ferdig for montering på skipet. Det er ikke bare jernarbeidere som er i sving. Så rart det enn høres ut, kalles dette taket for solseil. Det kommer av at det tidligere bestod av ribber med seildukstrekk over, og der er navnet, men nå laves det som et fast tredekk. Dekkshusene akter er noe snart ferdige, og skorstein og mastene er kommet på plass. Med utsikt fra broen forover tar det seg slik ut. Luken på bakken danner nedgang til tørre lasterommet som vi husker vi så inn i før vi satte på kollisjonsskottet. Stormbroen er også kommet på plass, og nå pågår monteringen av rørledningssystemet. Ved legging av tredekk må dekksplankene festes til det underliggende ståldekk. Dette gjøres med bolter som blir sveiset fast til ståldekket ved en pistol, den såkalte studvelling. I hullene i tredekket, der hvor boltene står, nedsettes så trepropper som er innsatt med blyhvitt. For at dekket skal bli helt tett blir natene drevet, det vil si med et drevjern blir det slått ned stry. Og så blir den resterende del av naten fylt med flytende bekk. Og når så det er blitt kaldt, blir det bekk som blir liggende over dekket skrapet vekk med en alminnelig skrape. I løpet av den tiden skipet har ligget ved utrustningskaien, har monteringen av maskinen pågått. Skipet blir utstyrt med en 6000 hestekrefters motor som hovedmaskin, som etter planen skal gi skipet en fart av ca. 14 mil. Dessuten skal skipet ha to hjelpemaskiner. Alt dette arbeidet tar maskiningeniørene med sine folk seg av. Dette er et svært arbeide. Arbeidet skrider imidlertid etter hvert fram. Dekkshusene er nå bygget ferdig, og nå pågår monteringen av salonger og lugarer. Samtidig med dette arbeidet blir også alle navigasjonsinstrumenter montert. Og skipet ligger her klar for å gå prøvetur. Og det som skal være med på prøveturen kommer etter hvert ombord. Det er representanter for skipskontroll, klassifikasjonsselskapet. Her kommer også losene. Verkstedets øverste ledelse.
og reden med inspektører og konsulenter. Det er i alminnelighet også en del innbytte med på turen. Når så alle er kommet ombord, avbrytes forbindelsen med verksted for første gang. Og så kastes loss, og skibet glir ut fra kaien. Det snur rundt, og nå er det kommet på rett kurs utover. Nå spørs det da om alt klapper, og om skibet svarer til kontrakten. De prøver som foretas går ut på å prøve alt maskineri, skibets manøvreringsegenskaper, navigasjonsinstrumenter og meget annet. Fra land tar det seg flott ut i det det vasker i vei for full fart. Skibets fart slås fast ved at man måler den tiden skibet bruker på en nautisk mil. Begge endepunktene av fartsmilen har over ett merke. Nå passerer vi snart første endepunkt. Det gjelder å ha stoppurene klare. For når støtten er over ett, startes urene. At skibet gjør den fart som er fastsatt i kontrakten er av den største viktighet. Derfor blir denne prøve omfattet med særlig interesse. For nå skal det jo vise seg om skrogets fasong eller linjer og maskinens størrelse svarer til beregningene. Rederen selv i hvit kjeledress følger også nøye med. Vi nærmer oss nå fartsmilens annet endepunkt. Og imens tar vi også et kikk på loggklokken i bestikkelogan. Og der var merkene over ett igjen. Farten blir så beregnet. Man må så gå fartsmilen den motsatte vei. Den endelige fart blir da medium av disse to resultater. I styrehuset ser vi at skibet er utstyrt med alle moderne instrumenter, såsom radar, gyrokompass med automatisk styring og meget annet. Radiofeilapparatet må også korrigeres. Her ser vi det prøves. På toppfroen står korrigørene klare. Og ettersom skibet svinger rundt, blir retningen til et radiofyr i land bestemt for radiofeilapparatet og ved hjelp av en alminnelig peileskive samtidig. Radiofeilingen og den optiske peilingen, som det heter, skrives ned, og forskjellen blir radiopeileapparatets deviasjon. Kompassene skal også korrigeres. Skibet blir da lagt an forskjellige kurser, og ved hjelp av faste magneter og bløtt jern blir kompassene rettet inn slik at det viser riktig. Skibet svinger igjen rundt, og den resterende feilvisning, deviasjon som det heter, blir så slått fast samtidig både på kompassene i styrehus og på toppråden. Helt akter er også et kompass som må korrigeres. Som nevnt er skibet også utstyrt med radar. Denne må også prøves og justeres. Indikatoren til denne står i styrehuset. Helt til venstre på dette bildet ser vi en mann som står og ser i radaren. Når så alle disse prøver faller heldig ut, og etter kontrakten blir skibet overlevert rederiet. Et svært arbeide er dermed avsluttet, og et nytt stolt skip er føyet til de mange øvrige. Vi slutter oss til gudmorens ønske. Måtte hell og lykke alltid følge deg på havet.
til glede for verksted og rederi, og måtte det gjøre sin innsats til flaggets heder.